Da skal jeg prøve trinn 1, eller egentlig trinn 2, i å få bort den stygge lyden. Først trinn 1 var å bytte strammer på beltet. Strammer, nå skal vi potte ut denne. Dette er trinn 2, da prøver vi å bytte styreservo. Da begynner jeg med å ta denne. 4 skruer. Men før vi gjør det, skal vi prøve å starte opp i bilen, og så skal vi se hvor mye strammeren jobber. Enkleste, alltid ta av vifta. Mye lettere å komme til. Da tar man sin 36 mm fastnøkkel, som er slipt til for å få den litt smalere, hvis den er for bred. Hvis ikke, så trenger man ikke det. Skal vi se om det går an å holde igjen med en skrytrekker, eller kanskje det er en helt uegnet. Nei da. Kan man holde igjen med en sånn. Og sånn kan man ta vifta. Voilà! Bare ta stroppen. 15 mm. Bare løfte. Sånn. Egentlig ikke så mye lyd her. Det er noe lyd her, eller? Den er ny, og den lager ikke så mye lyd. Se her. Jeg lager litt lyd. Er det lyden? Tja, kanskje vi skal bare prøve å bytte den først. Ok, da har jeg kjøpt inn sånne, som jeg kan prøve å bytte bare disse hjulene, som ikke gjør noen ting. Egentlig annet enn å holde remmen, se om det hjelper. I boksen så fulgte det med bolt, en sånn slags liten skive. Men ikke dette lille mellomstykket. Vi må få av det. Da måtte jeg ta den av den gamle, hamre litt på den, forsiktig med en gummihammer, så løsnet den. Da passer den, da har den en sånn avfaset ende, som skal inn her, sånn. Da kan man skru den på. Den snurrer helt stille, så jeg tror jeg bytter begge to med det samme, det er 15 mm, veldig lett. Ok, da har jeg gjort 3 ting. Byttet de 2 løpehjulene som ikke gjør noen ting, og remmen. Skal vi høre om det er forskjell? Skal jeg starte opp? Det enkleste ofte det beste. Da har jeg byttet 2 hjul, 2 små lagre. Lyden er borte, den har sluttet å kvitre. Jeg har kjøpt servo og demper til hva jeg var, som jeg ikke bytter nå, fordi det får ligge i kjelleren litt, tror jeg. Jeg kom i skade for å si at det enkleste er det beste, mens det ikke det selvfølgelig. Hadde jeg ment det, hadde jeg flyttet i en liten leilighet alene, og kjøpt meg en Yaris eller noe sånt. Selvfølgelig bare tull. Enkleste er kjedelig. I forrige snutt så kom jeg til skade å si noe om Yaris. Mente ikke å si noe galt om Yaris, bare det er sånn bil jeg tror folk som bare vil ha en bil uten at det er komplisert, og bare fordi bare den skal virke, liksom. Jeg har ikke noe mot dem. Egentlig, veldig fint det.